Jesus. Der går, går på tur. Det er ikke vondt for oss. Ja, eller, ja, ja.
Hei alle sammen, velkommen. I dag jeg vil bare si dere først vi stilte oss selv spørsmål. Dette spørsmål: Hvordan kan amatørteater anvendes i inkludering og språkutvikling med nye innbyggere i Haugesund? Språkkaféens teatergruppe ble etablert med den hensikt å skape et inkluderende og inspirerende miljø der personer med ulik kulturell bakgrunn kan samles og utveksle erfaringen gjennom teaterkunst. Gjennom praktisk arbeid med teaterøvelse, skuespill og produksjoner oppfordrer vi deltakerne til å styrke sine språkkunnskaper, utvikle selvtillit og bygge viktige sosiale bånd. Denne ideen er inspirert av metoden formteater, som ofte blir anvendt i språktrening. Nå er det improvisasjon, og mannfolk går hånd i hånd med Språkkaféens teatergruppe. Med røttene i Språkkaféen har denne talentfulle gjengen vokst frem, og de utforsker språk, kultur og kreativitet på scenen. Vi er stolte av å støtte denne unike teateropplevelsen som feries, fellesskap og de læring gjennom spontanitet. Velkommen til oss på en reise gjennom språk og latter med Språkkaféens teatergruppe. Første lek er: hva gjør du? Hva gjør du?
du? Jeg prøver å stille klær på butikk. Thank you.
Neste lek er tre ting. Jeg skal kaste hjertepose til deltakerne, og så de skal si, jeg skal si en tema, og så de skal si tre ting. Og så vi involverer med publikum. Dere skal få denne hjertepose fra deltakerne. Ok. Tema er sykehus. Mia Music, Ike Blanca.
tema? Tema? Kan du gi tema? Tema? Et tema. Hunden. Hunden? Ja. Ok. Kjæledyr. Ja. Jeg liker det. Og Dale. Neste tema kjærlighet. Bryllup. Vin. Kona. Neste tema barna. Barna er lite. Lege. Du går på skole. Helse. Sige player. Medicin. Smile. Neste tema. Dans. Dans på bordet. Neste tema neste tema mat. Mat er godt. Mat kan gi ernæring. Tema politiet. Politiet. Forsiktig. Politibil. Stat. Neste tema tur. Tur. Fjellet. Skogen. Fjellstøvler. Neste tema biblioteket. Må ta det opp. Hva er biblioteket? Bøker. Aviser. Og mange hyggelige mennesker. Barn. Skol. Barnehage. Utdanning. Kan du kaste? Neste tema fisk. Og
Jeg liker det. Tusen takk. Eva, og siste lek, please game. Så, ja, gruppe 1 skal på scenen. Men det er veldig, veldig mye vind og dårlig vær. Dårlig vær. Thank you.
gjør de? Spiller fotball. Vær så god. Hoppe høyde, kaste disco. Den type ting. Vær så god. Og dykke og de jakter kamskjell. Kamskjell er skjell som er formet som en kam og som en dykke etter. Ok, vær så god. One lake. Valleys on lake. Valleys on the lake. Where should we go? Basketball. Okay. Basketball. Basketball. Okay.
gjør de? De er tryllekunstnere. Kan de gjøre det igjen? Tryllekunstnere. Vær så god. Спасибо. Ну, если что... Как ты тональности менял прям посередине вообще, блин. Да, я же подстраиваюсь просто под ситуацию, что вижу, то играю. Думаю, нифига себе, начал в одной, в другой. Да, без проблем. Так, что тут?